en flott vindstille dag i Sandviken i dag. I dag har vi vært og hentet to amerikanske gjester som skal ut og fly og se The Norwegian Fjords fra luften. I dag har vi fått stor fint besøk. Her ligger superjotten Infinity, som eid av Erik Smith. Han selger elektrisk verktøy. Til synlig ganske lukrativ business. 400 fot, men han må ta litt mer, så han kjøpte denne. Ja, der står leketøyene. Vannskuter, helikopter, racerbåter, basketball og krokket. Det har han der, og så bor han. Har han noe leketøy en bok? For de minste. Hører hun. Her holder vi til inne i den store hangaren der, og så har vi brandbåten som ligger her. Og så har vi våre naboer, Scandinavian Seaplanes. And so then we come in from that direction, but for right now, I'll just come in right over, like, right by the fortress. Yeah. And then when we land, it's just right here. Oh, I mean, these guys are right in the way. It's a huge pain in the ass. It's a really terrible spot. It's right where we take off and land. Grunnen til superjåtene, eller alle store båter for den saks skyld, velger å ankre opp akkurat her, det er fordi at bunnen i Vyfjorden utenfor veien, det er bare gjørme. Så ankeret fester seg. Men akkurat på bunnen her, så er det en forhøyning. Så der får du ankerfest. Og det ligger her midt i Sandviken, og det kalles for Sandvikflak. Ja da.